Etter over 30 års erfaring vet skipper Tore Hauge en god del om fiske. Her forklarer han hvordan de nye kartene til Mariano hjelper han. Du ser jo forhøyninger på bunnen der nota egentlig kan henge seg fast. For det der er så detaljert. Bedre fangst, mindre skade på utstyr og antatt lavere drivstoffforbruk er det som ble rapportert om de nye kartene i Marfisk prøveprosjekt av 11 fiskebåter. Da ser du disse her reva her på bukta her. Og forhøyninga helt detaljert. Og hvis vi går videre og slår på fargene, så får du enda mer hjelp i at det kan være noe. For da står det jo her at her er jo sand. Og da blir det enda styrka i trua på at her går det an å få nota til å gå fram. Særlig nyttig er kartene for nye fiskere, eller om du er ukjent i et område. Vi vil kutte opplæringstiden kanskje med halvparten, da, for at du får et helt annet bilde for deg på en skjerm. I stedet for vi hadde fått gjennom generasjoner liksom forklart hvor dette her skal være, og så egen erfaring. Og vi har bare forstilt oss det. Men nå ser du mye godt at det var slik det var.